Dialog, indoktrinering, polarisering, frustration, elektron, og så videre, og så videre. 10 000 flotte papirord, men ikke ett eneste ord som tenner lys i menneskenes øyne. Fra barndommens enger minnes jeg små menneskeord som hendene tenkte. Ord så nær livet, at døde ting ble levende og så på deg når du nevnte dem ved navn.